All right. Vi er i Hemsedal. Vi skal besøke en skiparadis i Hemsedal. Ja, vi skal besøke en kar som heter Tommen. Han er liksom en legende her oppe på Hemsedal. Han er 50 og noe år, og fremdeles står han på snowboard som en... Han er på en måte en slags snowboardens svar på Mr. Miyagi i Karate Kid. I motsetning til deg. Ja, for jeg har aldri stått på snowboard, så jeg tenkte det var en gyllen mulighet til at jeg kanskje kunne få... Lære noen triks? Ja, apropos Mr. Miyagi. Ja, kan du si oss noe om klimaet her? Ja, den misten som du ser der oppe bar. Det var det du skulle si. Ja. Fortell oss litt om misten, Vegard. Nei, men jeg bare tenkte jeg kunne kvisse deg. Altså, er det orografisk strålings- eller adveksjonståke vi ser? Ja, adveksjonståke. Det er strålingståke. Å, det var så close. Ja, det er lett å... En dag så drømmer jeg om at jeg også skal kunne de 3 tåketypene. Her tror jeg vi har... Her har vi far selv, vet du. Hei, kan jeg bryte inn? Ja. Hei, er det du som er Tommen? Ja, hei. Er han god? Han er best i dalen. Han er best i dalen? Ja. Så hvis vi skal lære å stå på snowboard, jeg har aldri stått på snowboard før. Oi. Oi, hva oi? Oi. Skal vi gå ut og danse med den hvite dama, vi da? Yes! Nå har vi skravlet nok. Første tagning på vei opp heisen. Hva sa du? Du kunne hatt regi, du, Tom. Men du, Jeg har vært med på dette noen ganger før, så det burde ikke være så vanskelig. Og det var bare en gang da Peter Stormare fløy rundt opp her og lekte meg. Ja, for det var på Switch, sant? Ja. Fortell om det. Var det deg han spilte? Ja. Han gjør det? Ja. Han som skrev manuset, han lærte jeg å kjøre snowboard i sin tid, og han har brukt meg som rollemodell for den karakteren. Er ikke det litt kult, da? Jo. Det er jo ærefullt. Er du fornøyd med hans tolkning? Ja. Ja. Toppen av heisen. Første tagning. Alltid et godt tegn når man må ha hjelp til å ta på bindingene. Det setter på en måte standard. Er det sånn at jeg må, på en måte, hvis jeg viser meg å være et naturtalent, må jeg på en måte være dårligere og gjøre meg til for at det skal bli bra TV? Hei og velkommen til uaktuelle problemstillinger. Den problemstillingen tar vi opp når det problemet dukker opp. Kjør i gang. Ja. Se fremover som om du sykler. Oi! Jeg har drevet på med litt rart, blant annet basehopping. Du har det, ja? Ja. I mitt tilfelle var at jeg hadde bare ikke råd til å drive og få fly. Du bare hoppet? Bare hoppet fjellet. Bygninger og broer. For min del så var det en del av det å komme meg vekk fra pulver og alkohol. Å, det var det, ja? Ja, men så da kom jeg til et punkt i livet hvor jeg da hadde kommet meg gjennom både et ekteskap som endte tragisk, og en overdose på heroin som kunne ha slått begge veier. Ja. Og så begynte du med snowboard? Og så... Etter basingen. Vi må gå av, ellers så faller vi av. Ja. Nå skal vi hjem til Tommen. Kos oss. Der har vi klenodiet mitt. Jeg skulle ønske noen kunne sponse meg med en ny bil. Er det din bil? Din bil, dette her? Ja. Jeg synes Tommen lever opp til alle mytene. Bare går du, jeg tar det alene. Jeg synes Tommen lever opp til liksom alle mytene om en sånn snowboardlegende. Han har bodd i bil, han har liksom bor sammen med bare seg og hunden. Hva er sjansene for å klare å lage god TV? Med noe sånn mørkt opplegg som holder på å virre frem og tilbake i linsen. Vi er jo 2 her nå. Årstallsquiz på Donaldsspråk. Ok. 1934. Riktig. Dette lever opp. Dette lever så sinnssykt opp til forventningene. Klapp. Nå er vi hjemme hos meg. Dere får ha det unnskyldt at det er litt rotete, men som den eneboeren jeg er, så er det bare meg og bikkja, og da er det ikke alltid vi tar og driver med å rydde opp. Den var fin. Hæ? Så du ei? Det var rett før gravet.
klart å stoppe! Kjører med Gud, jo. Gud og Gud. Å nei, nå gikk det fort! Åh! Vi gikk fortere ned nå enn jeg hadde regnet med. Sånn! Der var vi nede. Jeg synes det er såpass uoversiktlig at vi bare skal begynne et sted, og så tar runden. Ja, kanskje vi tar det på en måte med klokken? Hvis vi begynner her. Klokken 12. Her har vi Per Bjerknes. Det er gamle dørskiltet til faren min. Ja, det må du ha. Nå er vi borte i Malkroken. Dette er jo noen fine bilder da, som vi bare må ta bilder av. Du ser jo så... Du ser godt ut. Ukulele. Se på kepsa. Den er fet da. Official ski bum. Selv i den steinrøysa der er jeg på vei opp for å kjøre. Det er på Stryn. Ja. For å kjøre en tynn, smal renne som ligger igjen som siste renna som ligger igjen. Når du er der, og det er bare så trangt og så bratt, og du vet at her er det ikke... Du er egentlig så liten, og frykten ligger helt utpå der. Det er bare en helt utrolig følelse. Jeg mener, jeg har døtta i meg all verdens dopop gjennom livet mitt. Men det er ingenting som slår akkurat den forkilinga du har når du har kommet deg igjen mer enn et sted du har gått og sett på lenge, som er kronglete og ser helt håpløst ut. Og så kommer du deg ned, du er uskadd, du har bare adrenaline pumper. Og det er ikke noe annen hai på denne jord som slår akkurat den følelsen. Det er jo for det første veldig positivt, for det andre er veldig sunt og godt. Ja. På et tidspunkt så var jeg jo til og med forsøkskanin på både Berkeley og på universitetet i Norge for alle mulige rare kjemiske forbindelser de kunne komme opp med, som da kunne gjøre noe med hvordan man ser på tilværelsen. I mitt tilfelle så ble det stort sett bare en haug med folk lagt inn på en svær sal. Så kom det noen med hvite frakker rundt og delte ut sånne piller som du går på sykehuset, ikke sant? Den skal du ha i dag. Er det sant? Dette høres ut som andre verdenskrig. Og så gikk de rundt og noterte på hva som skjedde med de forskjellige, og etter arbeidsdagen så var det bare, her har du betalingen din, vær så god. Hvis du vil kan du komme igjen om 2 dager. Så du fikk penger for å få syre? Og sånn kom jeg da i kontakt med masse utrolig sterke folk, og som da igjen satte meg i forbindelse med andre folk. Blant annet da mitt all-time favorite band, Grateful Dead. Jeg var allerede av å være med og skjøpe utstyr for. Ja. Og som igjen da ga meg innpass senere i livet. Når jeg trengte jobb, så visste jeg at jeg kunne alltid rigge for et eller annet rockeband. Tagning 3. Tommen ble født i 50. 13-14-årsalderen så stakk jeg hjemmefra. Jeg kom til New York, og der fikk jeg noe heroin som var bedre enn noe jeg hadde vært borti tidligere. Og da snøt jeg Forsvaret for en ladning med våpen. Og gjennom Tyrkia så satt jeg med en AG i fanget hele veien, og første som hadde prøvd å stoppe oss, hadde jeg brent av det som var. I 72 så hadde jeg begynt å surfe, men da jeg begynte å bli edru igjen, så fikk jeg jo klar beskjed om at jeg skyldte de gærne folka 70 000 kroner. Havna på Hawaii. Da var det bare et eller annet sånn, hvorfor har ikke du gjort dette før? Så fant jeg ut at, jo, jeg dropper LSD på bursdagen min i Kina, og så drar jeg på sightseeingtur. Det blir gøy! Og fra da av og fremover så var ski gleden gjenvekket hos meg. Og så fikk jeg det første snowboardet mitt, og da var jeg hooked for good. Hvor gammel var du da? Vet du det? Da må jeg ha vært rundt 40. Det er ikke noe som er bedre enn det, som man kan gjøre med klærne på og alene. Det andre, det må man være 2, og da har man helst ikke klærne på. Må ikke være 2. Jeg kan vise noen triks etterpå. Ja, men det blir så kjedelig. Ja, det blir kjedelig. Vi må komme oss hjem om. Du vet livshistorien din, det er ikke akkurat noe som tar 5 minutter.
Nei, men den er ikke ferdig ennå, den. Men skal du stå på snowboard til du dauer? Så lenge jeg klarer å komme meg opp i bakken. Det var et selvfølgelig spørsmål, men det måtte stilles. Ja, du måtte det. Takk for en deilig dag. Mye nyttig info. Vegard har blitt flink på 1 dag å stå på brett. Den skal han ha. Ja, Men den skal du ha. Veldig hyggelig. Ha det bra, da. Adios. Likeså. Kos deg i bakken i morgen tidlig. Keep it real. Dere får hygge dere i byen, dere, da. Skal jeg kose meg på fjellet med snø.